But Hitler's dynamism, together with the uncompromising tone of his speeches, began to attract other prominent Bavarians to the fledgling Nazi party. I joined the party because it was revolutionary, not because of any ideological nonsense. In 1922, a World War I flying ace joined the Nazis, the holder of the Pour le Mérite Award for gallantry and commander of the Reich. With the mystic relationship between German blood and German soil. Satan, det politiet nu igen! Pakke til Isaksen I Kirkegårdveien 8H. Signer her, takk! Thormodsen! Er du den? Har du drukna? Må du slutte å være mannskit, din forbanna sullik! Rolig nu, Isaksen! Rolig nu! Thormodsen! Se hva jeg fikk I posten mens du var på dass! Hva det her for noe slags mannskit? Er det brevbombe fra Freiberg? Lyser syre dietylamid. Hva I kommunestyret det for noen slags mannskit, Isaksen? Nei, hvem I statsrådet så vet? Vi får ta opp navn. Jo, kanskje det arven fra oldemor som endelig har kommet. Oldemora di? Var det ikke så hun som gikk bort og hang seg så alt for tidlig for rundt en 60 år siden? Ja, det var oldemor Eva det. Hun en flott gammel dame, og alltid like blid, og... Ja, men du helvete I denne gamle hurpa og arven din og alt sammen! Det faen ikke noe arv! Det sånn LSD! LSD? Hva I faen det? Nei, vi får ta og åpne og finne ut. Her forresten. Her har du en kniv vi kan åpne med. Ja, Isaksen! Går du rundt med kniv på deg? Ja, du skal faen ikke føle deg for trygg! Å, satan! Isaksen! Isaksen, vi død? Nei, Thormodsen. Hadde vi det vært så hadde vært mye varmere enn det her nå. Ja, men hvor I statsbudsjettet vi da henne, Isaksen? Nei, det et helvete så godt spørsmål det. Nei, men Isaksen, hvor kom alle fargen fra? Nei, det et helvete så godt spørsmål. Next time.
Isaksen, hører du det? Ja. Was für Millionen Deutsche, die außerhalb unserer Reihen stehen. Vielleicht nur als imposantestes Schauspiel politische Machtentfaltung gewertet wird, war für die Hunderttausende der Kämpfer unendlich wert. Ich bin froh, dass ich zurück in die Assas-Tutenkopf Nei, men har du sett? Det er jeg, ja. Nei, men Isaksen! Er det noe du vil fortelle meg? Kjemper du for tyskerne under krigen? Du er jo nordmann, Isaksen! Nordmann! Landsvikeri, Thormodsen! Har du hørt om det? Landsvikeri! Guten dag, meine deutsche venner! Jeg tror ikke de vil være venner med deg lenger, Isaksen! Det helvete om ikke det jævla nasefaren! Kom i dekning! Vi må skyte tilbake, Isaksen! Med hva da? Med denne! Thormodsen, er du alltid bevegd? Du skal ikke føle deg for tjupp, Isaksen! Dø, nazista! Ja, men Thormodsen, hva jeg skal forsvare meg med? Bruk stokken! Stokken, for faen! Jeg kan vel faen ikke skyte med stokken! Ja, men prøv nå da, for faen, Isaksen! Dæven, det virka jo! Død, den siste! Død! Helvete, stas for faen! Nazi-faen! Skyt, Isaksen! Skyt! Dø, jævla! Dø, din nazi-jævel! Dø! Satans nisse! Faen! Slår mitt hjärta dubbla slag. Men du kysser nog